Er Kjersti Holmen anno 1959. Det er far som filmer, og du som deklamerer. Nå skal jeg lese et dikt av Ildenvei. Du kjære lille pike som ligger og skal dø, la meg dikte deg et eventyrlig kyste. Skal snart få seile på en stor og ukjent sjø. Ja, men hva skal bli din blomsterhvite kiste? Vi allierer oss da, vet du, de utroligste mennesker. Ja. Du var jo innmari søt den gangen også. Jeg var veldig søt. Ja, ligner på barna mine. Ja.